Får vi enda en dag på å gjøre presentasjonen, eller er det bare? Vi skal være ferdig til neste onsdag. Da skal vi presentere på klassen. Får vi en tirsdag å gjøre det? Da må jo alle se tida på sikkert. Ja, det er derfor det er samskriv. Til neste onsdag, så. Hvilken time? Første og andre. Det er i første. Vi gjør det bare i første. Er du glad? Det er det jeg skal forberede. Jeg tror det er noen til. Vi treffer jo. Vi gjør det. Vi trenger ikke å gjøre det enda mer. Kan vi gå og spise? Du kan ta mat nå, så har dere har dere 45 minutter jobbing etterpå, så må ystesjefene begynne å vaske utstyret.